Ta dere videre til flagget som ligger på 015215. Der må det dykkes for å komme seg videre. Til neste post skal de 3 kilometer sørover langs Tinsjø. Dette vannet stort og åpent, og vindretningen gjør at paddlingen vil bli mer krevende enn tidligere på etappen. Nå blir det motvind. Så den paddlingen her blir et helvete, det kan vi bare si med en gang. Det nedover denne veien. Her motvind. Au! Tore. Kan du hjelpe meg opp? Faen, hvorfor skal... Nå gidder jeg ikke å gå mer, ass. Jo, jo, jo. Nei, jeg setter meg her. Vi kan vente til det. Jeg setter meg her. Skål. Skål. Gleder meg til vi skal drikke champagne, jeg. Melina? Kan jeg legge meg? Ja. Kom her. Gå ned hit. Ja, kom hit, da. Ja, men du skal jo ned i sjøen. Ja, det er jo sjø her. Ja, men fy faen. Bare ta deg sekken. Ja, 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 jeg kommer nå. Men vær forsiktig så du ikke punger mer. Ja, kom hit da. Jeg gjør dobbelt opp. Jeg tar hennes ting og fikser og ordner for henne. For det går fortere enn at hun skal begynne å røre med det selv. Melina! Ja? Ja, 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 ordner det nå. Ja, ja. Ja, han skulle hente deg, for faen! Slapp av! Herregud! 3 kilometer. Nei, men det er jo blitt vanlig vei vi møter det andre laget, så det er Erik som er rød pappen, og Melina som sier «Ah, fy faen! Ah, fuck you!» Et eller annet sånt som kommer. Så det tror jeg bare er deres dynamikk. Så det, jeg tror ikke de sier hverken det ene eller andre. Jeg tror det er bare sånn de har det. Det er masse steiner! Ja, nå må du padle, for nå må vi komme. Jeg padler! Ja. Jeg elsker at Erik kjefter på meg. Han setter meg på plass, og jeg trenger det. Så jeg blir sånn, ok, jeg hører på deg, for jeg har respekt for han. Jeg blir skikkelig rørt, herregud. Jeg har aldri hatt en gutt som har passet på meg så mye som Erik har gjort i hele mitt liv. Hva for noe dritt, ass? Bare sitt stille. Jeg er glad i han, ass. Jeg er prinsessa, jeg og Erik er prinsen, så... Ja. Ja. Jeg sitter der og undrer over hvordan jeg skal få hjertet til Erik her. Hva? Du sitter og... Tenk på hvordan jeg skal få hjertet ditt. Oi! Du er skikkelig gentleman. Ja, ja. Det er sånn, what the fuck? Jeg trodde ikke det fantes sånn, ja. Nei, men det er det jeg sier. Du henger med feil folk. Ja, men nå har jeg funnet den riktige, da. Ja, så nå skjønner du liksom hvordan det egentlig er. Ja, jeg må jo finne meg en fyr som Erik. Herregud, jeg blir bare mer og mer forelsket, ja. Så jeg håper han slår opp med skjæringen og blir sammen med meg. Jeg er kødda. Jeg er kødda. Jeg er kødda.